Stavanger, the most beautiful city in Norway. Her er en væroppdatering fra Stavanger. Mye sol, litt skyer, 13 grader. Det forventes 14 grader som maksimumstemperatur i dag. I morgen skal temperaturen stige opp i 15 grader. Så det er jo blitt mai, og det heter jo kom mai, du skjønne milde. Og ja, 15 grader er vel nesten sånn at det kan begynne å kalles litt mildt. Men vi trenger jo temperaturer over 20 grader snart i Stavanger, sånn at det blir litt vårlig der også. Ha en riktig, riktig god 1. mai-feiring i Stavanger. Det er først dere fortjener den solen dere har fått, så altså. Det er på tide nå. Ha en riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap. Hetenskap, folk, gud. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hetenskap, folk, gud. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, død, død, lov, vexen, død.